Hallo Tilbake til shanin! Uh, det så ikke sånn ut når jeg la meg i sted. Uh, Niks. Jeg fikk ikke sove i natt. Så dere sover tungt. Det er det, det er bråket, var. Det var det det bråket var? Det, jeg, jeg har ikke hørt noe av dette, for jeg har vært ute på ridetur og hoiet. Jeg har skaffet meg Jeg fant et skattekammer hvor jeg fikk 97 levels. <gå> men jøss. <gå> cheats, yes. cheats, cheat men i ofring av det så mistet jeg både sverdet og eh, hesten min. La oss oh, ikke snakke mer om okay, den historien min, der. Jeg har lyst til å Christopher, Christopher. Hei. Ja, jeg har mistet hesten min. Igjen. For andre gang har du mistet hesten min Ja, Men jeg hørte jo ikke det andre. Jeg fikk 97 levels. Okay? ok? Og jeg har salen og armoren, så, så, okay, så bare, la oss den. finne en hest. Og nå skal det sies her, nå skal du ikke begynne å lage kvalme med en gang. Hvem var det som ødela min hest forrige gang? Hm? Det er ingen som vet. <laughs> Hvor ble du Nei. av, Nei. Nei. Nei Og Bare tilfeldighet at du stakk nå. Kjent. Din snik. Det her jeg tar, så jeg. Ah, ah! Du, jeg har et sverd som er bedre enn ditt, så bare gi deg. Ja, jeg har ikke sverd, men jeg har fått ho av uh, Charlotte, så jeg er the guardian of us. Men Kristoffer, okay. har du fått litt farge på armene dine? De var ikke så hvite som de pleier. Nei, men svarte, da! Vent litt. Hold den her litt i lenger. Du tok ikke sengen. Har du fulgt inventori? Ja, men jeg fikk tak i sengen. Okay. Eh, Dra. Eh, jeg har eh, drept mine lille hær <laughs> Tuller du? Jeg tuller sjelden, Charlotte. Wow. Oi, shit. Hva skjedde her? Jeg har kledd på meg pandakostymet mitt igjen. Jeg eh, hadde håpet ingen skulle vite, men jeg er egentlig et menneske under. Jeg er bare på, på dagtid. Okay, så det er bare meg og Charlotte som har ja. eh, Mustafa, da, du må ja. Hvis du ta bærer med deg meg din. Hvis, hvis du rir på meg først, og så rir jeg på deg etter hvert. så bitte det er ikke greit. på det. Skal vi se, hvis jeg klatrer opp i et tre, sånn som sånn, da vi spilte Pokémon Go uh, Ja, få på skuldrene. Dette har vi gjort før. det På Fløyen så gjorde vi jo dette. Ja, så, Dette burde vi få til på et vis, men uh, Du er jo ikke så god på det der. Å oh, ja, å oh, ja. Jeg skal ta kritikken. Så, jeg har tatt sengen med meg. Er dere klare for å Finne hest? Ja. Jeg er klar for ja. å finne hest. Jeg tror det er denne retningen men, vi er på vei. Oh, ja. nei. Nei, nei. jenter. Denne Skjø? her. Yes. Jeg, jeg, jeg liker at uh, oh, Linn ble tatt inn i det. der også, at vi... kom på hey, so Jeg sto jo i ro. Jenter, flertall. Dere tar feil. Jeg er også på vei til Charlotte, men jeg er glad jeg ikke dro inn i det. Ja. Har du salen din? Ja Jeg har funnet et fremkomstmiddel. Har du? Yep. Se her, ja. Ja, ja, ja. ja. Har du sånn der, der carrot ornistic? Ja, vi trenger ikke det. Vi kommer jo jeg... frem en gang. Ja. Uansett. Ja, kan dere ikke dra etter Leeds, da? Ja, genialt! Ja. Det, ja, det er en ja. sånn der, uh, ravine her, da. Men, går det uh, an? Putt lyd på han, Linn. Ja, ja putt lyd på meg, Bra. Charlotte. Ja! Ja! ja vi har ha rundet Minecraft! Dette her er det beste som du har skjedd. Jeg elsker dette her! dette her, det her ja. Away! Nei, du visste det! <laughs> dette var fantastisk gøy, faktisk. Alltså, Drit i å ta drage. Drit i å komme til the end. Det er dette her som er the real shit. Jeg mistet, lyden. Også, mistet lyden. Jeg har fem leads, Charlotte. Kom igjen! Hopp. Yes! Det gikk, det, Linn. En gang til. Skal du ha? Uh, jeg, jeg bruker min siste lead på deg nå. Ja. OK. Nei. Kan jeg si hvor gøy dette her var? Åh, Linn. Du røk. Nei, du røk. Jeg Kom, skal bare dytte Dan. Du, jeg, oh, ja, du snakker om den som jeg sitter på, selvfølgelig? Da. Nei, men OK. Ja. Venter, vent, da. Føler du at vi er en belastning for dette her ø, oppdraget her? eh, altså I alle samfunn så har du så. de som må bli dratt det lille ekstra for å ta igjen de andre. Men vi, vi har våre ting som vi bidrar med, tenker jeg. Ja, dette her er så gøy å se på. Dette er den beste, beste sånn der flokken ever. Uh, for karavane. de som uh, kommer inn nå, ikke sant forrige episode, så er vi på Isbjørn Quest. Akkurat, Jelene, du mistet meg. Nei! Akkurat nå syns jeg Isbjørn Quest går veldig fort fremover. Jeg syns vi har en ufattelig høy progresjonsrate akkurat nå. Jeg trenger et lyd. Å oh, ja, skal du ha et lyd av meg? Jeg, jeg har seks stykker, så Kjellid. du har sikkert fått, jeg har sikkert fått en av, en av dine. Ikke ned der, ikke ned der. Ok, ta trommen ned der. Du vet at dette her fungerer dårlig ofte? Kommer du. Det var ikke lett å få deg på kroken her, altså. Nei, er ikke, jeg, jeg, er, jeg er ganske good catch, altså. Good catch. Det ja, var ikke det jeg sa, det var vanskelig. Kom igjen, grisen. Vi får sove igjen nå. Ja, dette tok sin tid, sier jeg. Ja ja, tusen takk for at dere <laughs> okay. så på denne episoden her. Vi får gå videre <laughs> og prøve oss. Dere vil ikke gå oppover, jeg rir uten oh, ja, dere. Der gikk han. Måtte bare lette litt, ja, sånn, og så opp der. Ja. Og så kommer jeg på igjen. Da ja, skal jeg komme ta deg og da med. Uh, ja, OK. Jeg skal sette meg på igjen. Sånn. Nei, Nei, Du, du må går. hoppe av. Når du han går. skal i oppoverbakka, så må du av. Oh, ja. Han er ikke sterk nok til å dra deg oppoverbakka. Sånn. Vi er, er klare. <laughs> yes. <laughs> dette er det som er ligge, jeg henger i tube etter en båt. Ja. Har du hengt i sånn dob dobbelt-tube? Nå er jeg inni deg. Ja, jeg ser det, dette her. det var voldsomt. Hjell. Oi! Vi, OK, vi utelukker dette, altså. <laughs> Det ser ut som vi sitter på samme gris innimellom. Nye Minecraft er gøy, altså. Vi kan sitte på samme gris og greier. Mye ja, uh, uh, raskere enn å gå. Mm. Vi er raskere enn å gå ja, For vi har kommet oss før. Så tar du også, uh, ordner du oss et uh, overnattingssted. Kan vi ikke bare legge oss rett her? Kan vi ikke bare går snu og gå tilbake til du, vi, vi legger oss nå. Det er Bare å hive opp sengen og sove. Sånn. La oss gjøre Ja, vi er på lete ja. etter en isbjørn. Nei, nå går de opp i sengen min. Or. Det kan bli litt grisete her. Ja. det er to og en Knis. Her, ja. Dette gikk jo bra. Skal vi si. se. Hvor var min gris nå? Nei, jeg tar denne. Jeg. Jeg den, det er bare min to klar, leder. legger mellom dem. Okay. Ja, jeg, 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 jeg vil ha min. Ja, jeg håper det er noen hester oppe her, for dette her kommer til å ta evig lang tid. Nei, vi trenger ikke hester, vi. Jeg og Dan har orden, vi. <laughs> Går yes. dere av grisene? Ja, hvis vi ikke kan klare å trekke oss, så får vi vel gjøre det. nå ja, Må vi gjøre alt selv her, eller? Jeg skjønner, altså, jeg føler at dette blir litt for galt. Uh, litt skjev fordeling av arbeidskraft her, men uh, skal, ikke, skal ikke begynne å klage nå. Det det er en ravine her, Linn. Ikke mist grisen min nedfor ravinen, Linn. Da skal vi holde det deg ansvarlig. Hvorfor må jeg gå og dra på denne grisen når du går mye fortere? Fordi vi må over denne åskammen, så kan jeg sitte på igjen. Jeg er beina mine er slitne, OK? Jeg har ikke fått... Altså, Linn? En... Jeg syns du skal ta litt hensyn til at vi ikke er hester, og vi er litt lei oss for det. Um, så uh, Jeg har funnet et føll. Et føll? Slutt å være så nebbete. Dan er god med jeg... føll. Nei, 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 nei. nei. Jeg husker forrige episode. Okay, ja? Hvor er, hvor er, hvor er kål? Hvor er, hvor er, hvor er fålkål? Men jeg oh, har i hvert fall en hest der, så så snart den blir voksen, så kan jeg noe ri på den. Jeg har gulrøtter og hvete hvis de skal vokse jeg ja, jeg den. Ja, jeg vet det. Hester, det. Gris. Ikke noe mer. Hva heter grisen, Ingrid Sofa? Min gris heter lord Stjernebacon. Lord eh, Stjernebacon? Von eh, Oi. Wow. Lord, Lord Stjernebacon von Voss. Oi, Oi guys. No! No, no, no. Ut og slåss. Åh, oh, må da, ja. du slåss her nå Ikke noe problem. Hva ja, slags carriage ride er dette her egentlig? <laughs> <laughs> uh, jeg skyter han fra pølseryggen, må jeg til å si. Hvorfor dør han ikke? Ta et døren. Helpes. Nei! Au! Hesten er slått! Oh, oh. Der har vi fårekål, vet du. Og plutselig, og så var de én hest. Du vet at hesten din brant? Ja. Det, så jeg. det fikk jeg med meg. <laughs> okay, skal dere ha hvete for å vokse denne hesten? Jeg har prøvd det, men Men de gikk ikke men Kanskje det går med gulrøtter? I min erfaring er det bedre å barbere dem enn å bokse dem. <laughs> <laughs> Give that horse some carrots! Oh, Han sosialiserer med den større hesten. Ja, We're right here altså. with the real horse child. It's very dangerous. Hva skjedde nå? Vi har spist den. Han yeah. the spiste alle sammen. Hello. Han har blitt glad i deg da, Charlotte. Yeah. Men uh, kanskje har vi prøvd å putte sal på det der? <laughs> Nei, det det der går ikke. Beina hans knekker under oss. Under <laughs> salen. Du, jeg har et forslag. La oss komme tilbake igjen når vi har fått orden på dette her Dette hestetullet, tøyset. Det er greit. Og så fortsetter vi questen vår. Vi fant hester! Jeg har til og med fått meg en ulv. Ser dere han her? Det er jo helt Hva er navnet på han? ehm Nei. Vi kan ikke ri videre før du har funnet navnet på han ikke sett meg i sånn vanskeligsposisjon. Beinløs kan vi kalle han Nei. Det heter Growlife. Growlite. OK. Growlite. Du kan jo ta en av ulvene fra Game of Thrones, da. Snowball. Snowball? Ja, Han er hvit. Ghost, heter han. Vi kaller han Ghost Det er Ghost. Jeg har til og du, med farget halsbåndet. Denne, denne her, min ja, jeg så det. Skal vi jeg så ri på det. toppen av disse trærne her? Men jeg er så utrolig lei nice. av å gå inn i trær hele tiden. Jeg, ja, men Derfor rir vi på, på toppen. <laughs> ja. Vi bare passer på å så hoppe over her, sant? Klarer du det? Ja. Oh, jeg klarte det, jeg òg. Det gikk bra, det. Oh. Klarer du det, Linn? Ja da. Ser dere noen spiørner? Oh. <laughs> uh, ingen isbjørner her i trekronene. Mer vann, hellende Si bench. meg, hvorfor det er crafting table her? Oi! Uh Oh-oh! Uh uh -oh. uh -oh, somebody crafted a polar bear. What the... oh. Helt seriøst, vi er jo så langt ifra noe som helst sted noen Ooh. har sikkert vers. Dark oak apple og dark oak sapling. Så det var jo okay. Mm -hmm. Ok, uh, Det ser ut som vi har kommet til et svært vann. Uh, så jeg foreslår dere splitter dere den veien, og så splitter vi oss litt denne veien her. Og så ser vi hvilke av veiene som først leder til noe land. Yeah. Okay. Si sånn? Jeg må følge, så selv at jeg uh, følger deg, Følg meg. <laughs> da, jeg har så utrolig god retningssans. Jeg satte meg fast så fort. Okay. Vi går ned her. Og okay. gjennom sjø. her. For her satte vi oss ikke fast. Mm. Mm. Oh, no. Oh. oh no. Jeg fant et fjell, da. Altså, Jeg føler jo at vi bare finner sånn der 'lands end' hele tiden. At Minecraft bare har begynt å liksom si det sånn at Nei, her er stoppet! No more land <laughs> for you. hvis vi bare you. er på en svær, svær øy, overalt hvor over vi rir, så er det bare mm. vann? Vi er på Vestros. Ja. Se deg ikke her, da. Um, ja, for vi lette jo litt før Altså, i det, i det vi har lett etter hester også så endte vi opp med å gå langs og være varm på vann på vann på vann. Så jeg Spørsmålet er om ikke vi, hvis ikke vi finner en vei videre snart For det er jo Head West vi holder på med her, for å si det sånn. Å snu er jo ikke aktuelt. Nei. altså det er snø på de toppene der borte, men det er Så må vi jo eventuelt vurdere om hester ikke er det beste fremkomstmiddelet øh, vi er lengre da. Hva vil du bruke da, da? Hmm. Da tenkte jeg å bruke griser. Ha. For det har vi hatt så god erfaring med. Ja, var... jo... Jeg snudde Charlotte. Oh, ja. okay. Det blir jo naturlig å tenke at vi må eventuelt begynne å komme oss ut i båt da, hvis det bare er vann uansett hvor vi Men du, det er kanskje ikke en dum idé, fordi eh, akkurat nå så har vi gått eh, vi har gått ganske langt, og eh, jeg er lei av å ja, sitte meg fast i trær. Mer vann, mer vann, mer vann. Mer vann. OK, men eh, skal vi hmm. Skal vi møtes tilbake igjen da ved de crafting tablene, og så eh, er Kanskje det er en grunn til at det står der, da. Oh, ja, er det det at noen Har noen andre nådd akkurat samme konklusjon som oss og bare satt sånn, screw it? Jeg, jeg, jeg vet ikke. Jeg vet dere jeg kan sikkert tenke at når vi har gått eh, Hvor mange tusen? 2600 blokker ut ifra zonen sentrum. Ja. Og så har vi jo hatt veldig mye frem og tilbake, da. Så vi har gått enda mer enn det. Har vi, det har vi, men akkurat den crafting tablet har ikke jeg sett tidligere. mens vi har lett langs elvebredden her. Nei. Eh, så kan det virke suspicious på at vi har plassert den ut. Det har vi ikke. Nei, Nei kanskje, det, kanskje folk seerne kan si hvem som har gjort det, hvis de uh... Kanskje, de har, kanskje det er noen som følger med på alle kanalene på Sonen og vet nøyaktig hvem som er. er Tror det er noen som gjør det. altså. Som er... Tror du det er noen som ser på alle videoene til alle kanalene som er på Sonen? Ja, det kan dere faktisk si i kommentarfeltet hvis dere følger med jævlig? på alle Sonen-videoene som legges ut på YouTube. Si noe ifra. Yeah. si noe ifra. Da, da kan de ikke gjøre stort annet. Nei, det tar jo litt tid, sikkert, men altså da må dere prioritere. Da må dere heller velge bort noen av de andre, og så må dere se Sveigtann-episodene, eh, Patter spiller City Skyline, eh, og overtide-episodene våre, Pokémon-episodene våre, Recor-episodene våre Generelt andre episoder som vi har, egentlig. Generelt. Vi skal klare oss å sørge for at dere ikke kan gjøre noe annet, av dere, eh, på fritiden deres. Eh, vi har Nei, vi har ikke helt nok content i det. Ikke... En vi noe, dag. Vi har noen daglige videoer. Det, det har vi nå. Det, vi... Burde vi ta med saler og rustninger i tilfelle vi ikke finner tilbake her? Ja, jeg tror vi stripper disse her hestene helt Bare sånn helt for sikkerhets skyld. Jeg vil selvfølgelig ha hesten min igjen, men uh... Hva heter hesten din? Uh, den heter uh... Shadow uh, the Second. Uh, er det er det direkte nedarving av Shadow the First. Har du du, du du en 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 pinne til? Nei, det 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 var bare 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 random... Uh, jeg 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 noen pinner fra meg her her. borte. Jeg hadde ikke plass. Skal Skal vi vi se. Jeg, se. Jeg uh, uh, ja. Dark Oak Fence special Ja, vil ha min egen greie, så screw you guys. Jeg må bare spørre, hva Hva er er holder på med? Ja, hva er det du gjør nå? Jeg lager en portal. Å ah, ja. OK. Er det inn til isbjørnen, altså? Rett inn til isbjørnen. Mm. Nei, jeg tenkte jeg skulle lage et eller annet sånn som Også hvis noen har et skilt, så setter vi på et eller annet skilt om spillkontoret sin Hester. Provisoriske hesteplass. Ja, Linn var allerede klar. Hva skal vi se Sånn. Jeg lager noen båter til oss, si. jeg. Yeah. Er det lovete eller lovde land? Det kjenner jeg at jeg ikke bryr meg så ikke om. Lovde land? Det vet jeg ikke. Bare gjør det du f Loved føler som. Lovde land. Land ligger hvor Oi, shit! Så her er jo båten klar. Vi jo. kan jo faktisk ta vers, dele båter, egentlig, men ja, ja. Vi tar hver vår Har vi nødbåter hvis vi skulle krasje? Ha det. Uh, jeg kan lage det. Det må vi ha. <laughs> Har dere sett, sett mitt slagord for resten av denne ferden her nå? Les høyt, da! Fordi det lover å land ligger bortenfor vann. Det yes! betyr, det, nei, tror vi. Vi må jo ha tro på vår plan her nå. Vi må jo det. Nei, men altså, jeg mener at å ro litt båt er bedre enn å stange i masse trær hele tiden. Men du vet at ikke, vi ikke trenger å ha fire båter? Ja, Jeg Jeg, jeg og deg kan dra på kjærlighetstur i én båt. Nei, denne her er min, og Jeg hadde elsket hvis du krasjet og mistet uh, båten din på andre siden der. Shit, så fort du ror. Hvordan styrer vi? Nei, det er... Sitter jeg feil vei? <laughs> du styrer jo med uh, venstre venstreøvre-tassene. Å oh, ja, men det, Ja. Oh. Uh, Dette her var mye deiligere i third person, merket jeg med en gang. Ja. For nå går vi i third person. Third person. Uh, Wee, har vi fått med no. oss de viktige ressursene her? Ja. Dere har meg, da. Hva vi <laughs> oh. er den viktigste ressursen? Damen du ser så svart ut. Vi må sove. Er det noen kan ha, var det noen som bygde sengbåt? Uh, oi, ulve, det er Charlotte. Charlotte, oh. ulven til Charlotte! Du må si den fra deg. Jeg har en lugar. Ja, ulven er med meg. Okay, jeg, med etter. Jeg, <laughs> jeg har lugarer hvis folk vil sove. Lugarer! <laughs> Og du! Se den solnedgangen der, da. <laughs> Og så romantisk. <laughs> oi, oi. Dan er bare midt i han Han er Blekkulf. <laughs> <Hello. laughs> skal vi gå uh, oss de <laughs> til Det lovede land, så Begur. det blir kaldt? <laughs> Ransker jeg vet det. hvilken vei vi skal. Ok, hvilken vei skal Vi Vi skal denne veien her. En at det, grunn er at det er bra det er meg som blir svimmel. Men folkens hvor, hvor, Altså, Jeg og retninga er litt dårlig. Men hvorfor akkurat denne veien? Følg mål. Uh, grunn til, Nei, altså, Jeg tenker som så at nå som vi er på vannet igjen, så kan vi ta og plukke opp igjen den retningen vi opprinnelig har hatt ut ifra sonen. Og okay. det er denne veien her Som vi har gått 2500 i. Uh -huh. uh, så jeg kan så, la oss Dan, ingen, ingen raske avslutninger mot høyre side her nå. Hæ? Ro fortere enn deg, Dan! Hæ? Jeg <laughs> liker at den sitter helt i ro med hendene, og så er det bare årene som bor. Det er sånn magisk båt. Se, så sterk. Det er litt sånn magisk båt, ja. Det er tøft kan ha sånn underwater cam. I can show you the world. Sjekk, nå er det jo bare vann. Nå sier vi snart ha det til Jeg vet ikke om, om dere ser landet ennå, men Jeg ser land. Nei, er det, snart det vil si, jeg ser en øy og en øy til. Jeg ser så ja. vidt Jeg har ingen tro på denne retningen her. Nei? nei. Dette var litt sånn breakneck. Jeg har ingen ror for denne retningen her. Vet dere Hvor er dere? Er dere her? Dere er baki her. Nei da. Jeg ser Kristoffer ja. jeg. Tenk ja. på Dere har sett at det er stjerner under vannet? Dette var det random det? shit. Ja, det er fordi Ja. Ja, så der, er du. Laggy business. Det er magneter, holdt på å si. Det er <laughs> Tror dere Båtene våre blir ødelagt hvis de kjører i en sånn Black hva, Jeg tenkte akkurat Oops. det samme Beklager. for to Jeg sekunder siden. Jeg kynger litt frem og tilbake. Hmm. Tror dere okay, vi kommer til å så... drukne utpå her? Dette er det ja. siste dere ser av oss. liksom. Altså, Bye yeah. bye hester, for å si det sånn. De kommer til å sulte i hjel. Bye bye, Nei, da bye bye, Miss American Pie. De, okay. Dette her er jo bare eh, vann overalt. Ah, nå, nå ser jeg noen lang greier. Vent litt! Ser du vent litt nå Er eh, det lys under vannet? Har noen vært og bygd? <gå> er det noen som bor under vannet? Du, folkens, folkens, vet dere hva vi har funnet? Stopp helt opp Vent litt nå. Stopp opp nå. Oh. Dette er et undervannstempel. Hæ? Du oh. ja, det er en oh, shit, det sånn der EUT-shit? Å skytte ting under oh! ah! Pass på! OK! Yeah. Noen som ble angrepet? Ja. Jeg vil vekk herfra. Vi er ikke klar for å deale med et undervannstemperatur. Det var det. det Gud, <laughs> det er så kjipt for meg. Stopp. Wow, der er det en tom båt. Okay. Du, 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 okay. kom, her, kom her, kom her. OK, noter oss. Jeg må bare notere dette. 3200 og 150, ca. Hva er dette for noe greier? Husk det. Så får vi bare gå videre. Vi er ikke klar for å ta og deale med det. Men det må jo komme i en annen episode. Ja. Ta-da-da. Men du, er dette sånn der 110-greier? Minecraft 110-greier? Nei, en ni. OK, vi kan stoppe opp litt her, da. da vil vi det, da? Å, sånn, okay, deg... oh, ja, Hvis du blør nå noe... vi, vi, altså, vi kommer ikke tilbake og henter deg på Sponge. La oss bare OK, ok, greit. Okay. Du uh, om Dette her passer seg som en jeg... Stil i og gir seg. Ja, kanskje Jeg ror i land, jeg, så jeg slipper Å, jeg får helt frysninger. Skal, skal, skal vi slå leir på den lille ja. øya her? Ikke krasjbåten. Vent vent, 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 vent vent, vent, vent litt nå. Du. Å. Uh, jeg ser farger. Ja, men Det ja, er det vi har funnet. Nei, kom nå. Kom. Vi kan ikke gi oss på en øde øy når jeg ser noe som er helt sykt her nå. Hæ? Hva er det du Jeg har ikke redd av disse, sier jeg. Det er så mye problem. Dette har jeg aldri Alltid. sett før. Er dette en ørken? Dette her er en mesa bion. Oh. Eh, dette her det... Du vet Wow! Shit! Å! Jeg ser snø! Så dere snø? Trodde du? Vent. Oh, okay, hvor mange ting kan man treffe på? Au! Jeg falt uti vannet. What? Du, altså. You have, litt, you have a death wish. Oh, nei, no, dette er jo helt sinnssykt. Ok, så Mesa bion består jo av sånn clay som du kan farge. Og så har vi funnet en snøverden også. Det er jo, vi må jo holde øynene på det vi skal faktisk gjøre her, da, og det er jo en isbjørn. Men her er det jo så mye at uh... Jeg tror vi må legge oss, altså, sånn at vi kan dispone litt uh... Mobolinis. Var gøy. OK. Uh, folkens, tusen hjertelig takk for at dere så på denne episoden, her, uh, som plutselig ble en hel del mer interessant. Ja. Det ble ingen uh, isbjørn denne gangen, men vi har i hvert fall funnet snø, som mest sannsynlig i neste episode. <laughs> altså, Vi har funnet så mye ressurser her. Altså, Vi har et vanntempel vi skal ta. Vi har en mesabayom som jeg ser det lyser jo her oppe. Det betyr For jeg tror mesa mesabayom skal ofte Dan, bli med opp her. Du, Jeg har lagt meg i en cave ofte... for å sove. i. Jeg er så trøtt. jeg Dan, nå. Jeg på psst, kom. Kom, kom, kom. Jeg tror det skal være sånn abandoned så Sånn i disse herre OK, uh, vi er ikke de første som har her vært her. Her har noen her vært. Hysj, <laughs> OK, vi er, har ikke OK, jeg ser jeg fakler til og med på disse her, snø... OK. Vi er ikke de eneste som har vært her, da. Det var jo litt kjedelig. Men Eh, Vanntempelet ser ikke ut som har blitt rør. Jeg er her med dere. Hvorfor er, det sånne, hvorfor er det sånne particles inni her, egentlig? Det er sånn 110. Eh, sand som drypper ifra, eller som faller ifra taket og sånn. Å ah. oh, der ser jeg på. Oi, det var rart å legge seg. Jeg hoppa i sengen på min. Jeg vet jeg ikke om de gjør det for uh. Oi, nå falt sand ned her. Ja ja. Eh... Tusen takk for at dere så på. Vi må fortsette å sjekke ut dette her ved en senere anledning. Hvis dere likte den episoden, husk å slenge igjen en like. Hvis dere ønsker å se mer av dette, her Så må dere huske å abonnere. hvis dere ikke har gjort det ennå Skriv i kommentarfeltet hvem som har vært her i Mesa Biomen og på Snøbiomen før oss. Det er jo tydeligvis noen som brukte Altså, vi har jo fått Bekreftet at de brukte det crafting-tablet til å lage seg båter og greier, tror jeg. Uansett. Ha det bra. Ha det! Hvem sover ikke? Jeg! Sånn, Sov. sover.